Hallo, alle sammen! Vi er Paya her! Captain Demita! Hei, hei! Hei, sånn. Hva vi skal spille i dag? I dag spiller vi survival games. Det var veldig mange som har lyst til survival games, så da blir det survival games. Vi bare hopper inn på nummer 48. 48? Ja, antar 48 der. Der, ja. Nå kommer vi inn. Og så er det rett før kampen begynner også. Ja! Skal vi se. Det er Håvard 00, tydeligvis. Kjenner vi igjen. Kjenner sikkert det også igjen. Ja. Er det der, ja. Superman. Superman? Er han Flo Superman? Kanskje. Hva er Flo du tror han skal være, da? Jeg vet ikke. I dag blir det bare en runde. En runde, ja. Ja. Så, men vi kommer sikkert til å leve lenge vi nå. Bare vent og se. Ja, helt sikkert. Jeg kan tenke meg helt sikkert. Du har helt sikkert bare lyst til å bare hoppe i sjøen. Hvorfor skal jeg hoppe i sjøen? Ingenting. Skal du vinne? Ja, ja, du skal vinne. Ja, hva du trodde da? Ingenting. Skal vi se. Hvor vi skal løpe? Nei, i skogen, eller? Ok. 3, 2, 1... jeg tenkte vi skulle også ta litt... Ja, du måtte noen etter si ifra, da hadde du blitt med i midten. Nei, jeg kommer bak det nå. Jeg har fått sverd, og jeg fikk et par sko. Ja, jeg også fikk noe, ja. Hjelp! Hvor er du? Der, ta han! Skal vi se. Tok han. Nice. Ok, han her nå hadde ikke lyst til å drepe oss. Det var tatt før jeg døde. Ja, jeg tok han, ja. Han er kiste. Ok. Oh my god. Alt for nært, Ivan. Jeg har jant, eller bare så lett. Ja da, jeg har steinsverd. Jeg har også steinsverd. Ok, jeg må bare få vekk alt det jeg ikke trenger her. Har du bue? Nei, vent litt, jeg har sko og sånt til det, ja. Se. Takk. Skal vi se. Oi. Nice. Jeg er bedre igjen til det. Guri. Hva er det som skjer? Lyne. Oi, vi fikk noe av vann. Too cold. Au. Au, jeg vil truffa lyne også. Her igjen. Ja, takk. Står du under her? Ja, hadde ikke du tenkt å gi han? Gi han litt. Å nei. Kommer du? NEI! Hva er det det var for noe da? Vi blir jo drept av Line. Ja. Skjønte ikke meg helt hva som gjør. Dette er jo ikke noe morsomt. Hvordan går det med det da, Ivan? Jeg lever. Ja. Du ble så stille. Jeg vet, så jeg får bare sånn. Plutselig så ble det veldig rart her nå. Alle tingene dere har forsvant også. Ja, men det er den sikkert brent opp da, vet du. Du vet, lyne. Ja, men det må være en pegg. Nei. Jeg har ikke peiling på hva de trærne var. Det var tett før det også. Dette var tidens merkeligste ting. Jeg synes dette var litt dårlig da. Ja, jeg også synes det var litt dårlig. Spesielt nå når vi bare skulle ha en runde, så fikk jeg ikke døde ganske tidlig. Ikke din feil da, men uansett. Nei. Fedde bukse. Wow. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg har faktisk... jeg har et litt rart syn nå, og vet du hva det er for noe, Svein? Nei, får høre. Her har du noen sko siden. Sier du skal kaste den. Nei, jeg har ikke hevet noen sånne sko. Nei, jeg ser bare... det er selv et visst punkt nå på skjermen min jeg ikke ser. Det er ikke grunn av skjermen, men jeg tror det er noe sånn... Jeg har fått noen øynene, skal jeg se da.
Mm. Ja. Der vet du, nå ser jeg bedre. Final deathmatch, allerede. Såpass, stille. Såpass, nå fikk jeg bue nå, men jeg har jo ingen andre ting. Er det noen i nærheten? Jeg skal speide litt. Jeg kan tyke om at det er noen i midten. Jeg trenger mat. Jeg hadde mye mat, så hadde jeg tenkt å gi til deg, men nei da. Det var et lyns og ødela. Du burde bare heve ja, det tingene. Står en i midten og bare tar det han har lyst på. Det ser ut som alt av havnet er i midten. Gjør det? Ja. For det var veldig mye da. Han står der med nesten helt med iron armor og sånt nå. Oi, det er ekstremt merkelig. Ja, for det ligger så masse sverd og alt som sitter i midten. Åh, jeg fant mat. Mm. Ok, nå løper jeg. Begge to med fullt iron armor nesten. Såpass, ja. Ja, det var, okay. Det var kanskje litt mye å... Oi, jeg ble drept veldig fort da. Men altså, er dette der en glitch med serveren, eller er det rett og slett noen som har hacket og gjort sånn selv om det er folk som bare dør av line? Nei, det vet jeg ikke. Det er noe man ikke akkurat kan helt spekulere på. Men, ja, det var bare... For det som er ekstremt rart, det er jo at alle som dør og sånt mister alle tingene sine inn til midten. Ja, altså, det var jo ikke helt sikkert, men det kunne nesten satt sånn ut, ja. Altså, ja. Men, hva vil jeg si da, Epic Fire? Vel, jeg håper dere likte den korte runda. Jeg vil bare si grunnen til at runda ble litt kort, er på grunn av en av oss ikke føler seg sånn helt i form i dag. Mhm. Så, ja. Jeg skal ikke si dere, men... Ja, det er bare en Captain Demita som har fått sjøsyka. Sjøsyka? Nei da, ja, du er sjøsyk. Jeg har bare hodepine, folkens, så jeg klarer ikke å stirre på en skjerm så lenge. Men ok, Epic Fire, hva vil jeg si? Jeg er til neste gang, Epic Fire. Og Captain Demita. Over og ut. Ha det! Ha det bra.